Jeg heter Dan Philip Flesjø. Jeg jobber med kvalitetskontrollering og kontinuerlige forbedringer her ved Aker. Jeg har jo to kabler av Dvalin her. Den ene er dynamisk, og den andre er statisk. Den vi har i maskinen nå, i closing-maskinen, det er den statiske. En umbilical, det er en kommunikasjonskabel som normalt sett går fra dekket på en oljeplattform og ned til en subsea-struktur på havets bunn. En navlestreng. Det er stålrør, vaiere, fiberoptikk, elektriske kabler, powerkabler. Det her trekkes sammen og bøndles til en kabel som blir helt rund. Gjennom kabelen så blir det sendt elektriske signaler til å betjene for eksempel ventiler. Vi åpner og stenger komponenter hydraulisk gjennom stålrørene. Og så har vi fiberoptiske kabler som transporterer signaler. Vi kan sammenligne vårt produkt med en USB-kabel, for den er multifunksjonell. Våre kabler er unike, for alle elementer de beveger seg fritt og uavhengig av hverandre i kabelen. Til slutt så ekstruderer vi kabelen med en gul ytterkappe. Ytterkappa som vi påfører på kabelen her, den har en tykkelse på bare 5 mm, men den er utrolig sterk. Vårt design er vi alene om.